Callaloo, ackee, sweet potato, yam, banana, and tomato, cabbage, spinach, avocado, chocho, butter, bean, and cocoa, courgette, millet, plantain, rice and peas and pumpkin, mango, dates and guava, chickpeas and cassava. Hello everyone, I'm gonna have sausages for breakfast. Yeah, there is a protest going on. Things are happening in Norway, you see. So, I'm gonna have to make me some interesting breakfast. Basically lost me forever. I'm just kidding. No, there is the wolf debate going on. It's horrible. In Oslo, there were 10,000 people from all over the country showing up, protesting against wolves. Like, this is crazy. It's to a very large extent. And all the things that is going on now is basically that the politician for the center party is promoting wolf hunting, and therefore I want to debate him, so I've actually challenged him to a debate already. But he isn't listening, and it's understandable, but I've also challenged every single in the center local party in Løten municipality. And they're not replying either, so somehow I'm going to reach them. But I'm actually going to the city and municipality of Elverum, and I'm going to be in the protest for wolves. And nowadays I've actually have a lot to do. I work as a Japanese teacher at the moment. Yeah, I'm not really taking time off, I feel, but yeah, we'll see. How does this work? I think it was supposed to go for 15 minutes. Yeah, I got a air fryer. We're now in Elverum. The protest will be here. This is actually in the wolf zone, so we will have a lot of hate towards us, I suppose. The hospital behind us, I was born. So, and I'm actually in a place where I'm well, I know a lot of things, but I also know that there are a lot of wolf haters. So this can be interesting. Man kan ikke velge bort det man ikke liker, eller redd for, eller som lager bry, og tro at det ikke spiller noen rolle. Rovdyrene her av en grunn. De har en funksjon som vi mennesker ikke kan overta. Folk må snart forstå at mennesker natur. Det ikke oss og dem. Vi en art som på lik linje med alle andre arter helt avhengig av komplekse, fungerende økosystemer for vår egen overlevelse. Avslutningsvis så vil jeg bare oppfordre alle som i dag til å helle på engasjementet for ulven og norske rovdyr i tida fremover. Vi mange som står sammen. Når vi står sammen, så blir vi sterke. Vi blir lyttet til, og politikerne må ta ansvar. Så hev stemmen inn i 2019 og si ja til ulven i norsk natur. Elveunger blir dratt ut av hyene og skutt, mens mora ser på, og senere så må hun lide samme skjebne. Våre nasjonalparker fylles med sau og tamrein, mens rovdyra blir fortrengt og skutt. Mens flere hundre tusen kroner blir brukt for å prøve å stable fjellreven på føttene igjen. Fjellrev som kom ut av avlsstasjonen for flere år siden blir ennå fôret med hundepellets, og så tam at den spiser av ånden. Dette et typisk eksempel på feil rovdyrpolitikk. Når man tar ut en predator fra stigen, så faller hele korthuset sammen. Når det gjelder nasjonalparker og verneområder, så må det settes et sterkt press på de styrende organer. Beiteretten i disse områder må fjernes. Beitedyr har ingenting i en nasjonalpark å gjøre.
Ulvens rolle I økosystemet som regulator av de store hjortedyrbestandene har naturlig sikret osp og andre løvtrær tid til å vokse opp, uten å bli spist av en sulten elg. Og ospa gir bolig til svartspetten. Neste vår tar kanskje måren eller en annen bolig I denne hule ospa igjen. Og derfor også ulven utrolig viktig. Den en nøkkelart I naturen. Den har også blitt et symbol på den villeste naturen vi har. Den har blitt et symbol på de komplekse økosystemene vi mennesker I ferd med å ødelegge, og vi må være bevisst på dette symbolet. Det en viktig art, men det også en representativ art for alle arter vi må ha hegne om. Men ulv jo ikke den største trusselen mot sau. Hvis man virkelig redd for at sauene skal dø en smertefull død, ja, da må man gjøre noe med de 100,000 sauer som dør på beite hvert år på grunn av ulykker og sykdom. Det ingen løsning å utrydde ulven som ansvarlig for under 1% av sauenes død. So a handicapped woman was told that she couldn't park over there. And the police told her to be on the handicap parking. But it seems that the police took that spot, so yeah. There is no secret that I no longer support... Whoa, it's slippery. That I no longer support Noah in and of itself, but I felt like I had to when I saw this this protest they had in Oslo. And now, that said, I don't agree with the most that people were talking about. Some woman stood up there and romanticized other things, and that included fishing and doing... What did she say? Like... sheep herding in a more better way or something like that, but mostly I agreed with everyone. So after speeches and watching some ridiculous people passing by covering their ears, everything went just fine. So I would expect there to be more people later, but this is all we got for this year, and the problem is that people don't dare standing up to this. You see, the ones in this debate with the guns are obviously the people that are against the wolves, because they are the hunters. So that is mainly the reason why people don't dare to stand up, but the majority of the Norwegian population are actually for having wolves in our nature.